Preiketeksten i dag henta ifra Matteus kapittel 18. Om en mann har 100 sauer, og en av dem gjeng seg vill, let han ikke da de 99 være att i fjellet, og går av stad, og leiter etter den som har kommet på avvegar? Sannelig, jeg sier dykk, skulle han finne sauen, da gler han seg mer over denne ene enn over de 99 som ikke gikk seg vill. Slik vil heller ikke far dykker i himmelen at den eneste av disse små skal gå tapt. Og vi hører her at det er snakk om disse små, ofte brukt om læresveinene, men i Matteus kapittel 18 så må vi lese versa som kjem før dagens tekst. Der står det blant annet: den som lokkar en av disse små som tror på meg til fall, for han var det bättre å få en kvernstein rundt halsen og bli søkt i havsens djup. Ve denne væra som lokkar til fall. Forføringa må komme, men ve det menneske som de kommer ifra. Og i den sammenhengen snakker han også om at det er bedre å kappe av seg hend og føt og rive ut øye, enn å gjøre det som er galt og komme til den evige eld. Ta dykk i vare, så det ikke ser med forakt på en eneste av disse små. For jeg sier dykk, og det er Jesus som sier det, disse små har sine engler i himmelen, som alltid ser andlete til min himmelske far. For menneskesån er kommet for å frelse det som var fortapt. Så denne ene saun som har kommet på avvege, det er en av disse små som egentlig trodde på Jesus og tilhørte han, og står under en spesiell beskyttelse av den evige Gud. Dette bør gjøre noe med hvordan vi ser på og behandler de minste små. Det er bare to søndager siden teksten handler om at Guds rike hører de små til. La deg derfor komme til Jesus. Og i den forbindelsen siterte jeg noen av disse versene som vi leste nå. Og legg merke til at det var en sau som hadde kommet på avveie. Det var ikke en geit. Geite skal også få høre evangeliet og få en sjans til å vende om. Men det kommer til et punkt, vil et geitene gå og teke oss av sauene. Karismatikere og pinsevenner og den slags er det som er største delen av de kristne i verden. Vi som er lutheranere, ja, vi er i mindretall og er en liten sekt å regne i forhold til den store kristne kroppen som finnes på jord. Og disse karismatikerne, de tenker følgende, og de leser Romerbrevet kapittel 7 og vers 9. Paulus som taler: jeg levde i tid uten lova, men da både kom, fikk synda liv, og jeg døde. Slik viste det seg at både som skulle gi liv, førte til død. Og mange tenker da at Paulus her snakker om at der er en tid av han som barn og barna lever uten lov, der de tilhører Guds rike. Men så kommer det en dag da de blir oppmerksomme for lova og med viten og vilje synda. Der syndefallet og døden blir de til del. Mens de før denne tidsalderen, før de oppnår den alderen der døden og lova blir vekt til liv, så tilhører dere ande Gud på en spesiell måte. Og når denne tida kommer, så må de aktivt vende om, be om tilgivelse og ta imot Jesus. En må gjøre seg en bestemmelse, som en sier i lutherske kretser. Men Guds rike hører barna til på en spesiell måte, uansett på hvilken måte en tenker om det. Og da vet jeg at metodister, lutheraner og pinsevenner gjerne ser litt ulikt på det, men det er noe i vårt indre som likevel griper det på samme måten. Det er noe spesielt med barna, Gud, Fader, Jesus og Guds rike.
Men det kommer altså en tid i alle menneskers liv, da det er røster og krefter og hormoner og lemmer som prøver å føre barna på avveie. Og vi kan jo selv hukse denne lykkelige tida vi hadde som små barn, før tenåringene kom med alle sine hormoner og alle sine spennende ting som vi ville utforske. Men det kan også være skoleverket, læreplaner, dårlige foreldre, dårlige samfunn, venner, overgrep, onde krefter og denne tidsalders ånd som vil rive barna bort ifra Jesus. Og da skal vi ta denne teksten på alvor ved det menneske eller de mennesker som forførelsen kommer med, de som vil føre barna til fall. De må en dag stå fram for Gud på dommens dag og svare for det en har vært med på. Så la oss hver og en omvende oss og sørge for at vårt liv, våre ord, handlinger og gjerninger er på lag med at Gud vil at alle mennesker skal bli frelst og komme til sannhetserkjennelse, og at barna hører Guds rike til. Og skal vi ta dagens tekst på alvor, så må vi først og fremst ha et godt barnarbeid. Med omsorg for barna, be for barna. Og kanskje allermest i denne overgangen 9, 10, 11, 12 år, da det ifølge Paulus, i hvert fall ifølge ei tolkning, skjer noe fundamentalt med barna. Og det er vel slik at vi har sett det på nært hold alle sammen, hvordan barna naturlig snakker om Jesus og tilhører Guds rike, og så kommer det en dag da de ser ut til å bevege seg vekk ifra han. Og det, vi kan ikke lage noe teologi om når nøyaktig dette skjer, men vi vet at jødene har bar mitzva når de 12 år, så der er noe der. Og husk, det er barnearbeidet, ungdomsarbeidet, det tidlige tenåringsarbeidet som trengs åndskraft. Det er de som trenger de åndsfylte forkynnerne, de mest åndsfylte hyrdene som bærer mest god frukt. Barnarbeid og tweensarbeid er nummer en. Det må være nummer en, både i heimen, i den lokale kyrkelyden og i den verdensvide misjon. Og jeg gir mine penger først og fremst til de som driver evangelisk og timelig arbeid blant barn. For vi som er voksne, vi har hatt våre muligheter. Vi har hatt våre sjanser til å rope ut til den eneste sanne Gud. Og ta imot Jesus og leve Guds plan og kjøpe så mange bibler og kristne bøker vi bare vil. Men barna, de er prisgitt omstendighetene, landet de bor i, foreldrene og de vokser og de som styrer. Derfor er det barna må være i sentrum. Derfor kjemper jeg for barna i morsliv så godt jeg kan. Og barn i alle aldre. Og må jeg prioritere hvem som skal få høre om Jesus, og hvem som skal legge seg mett om kvelden, så velger jeg barna hver gang. Og så ser vi, og det skal vi bli oppmuntret av, at vi skal gå ut i hele verden, til alle folkeslag, til jordens yttergrenser, for å forkynne evangeliet om Jesus, for mennesker i alle aldre, for vi har en brann i hjertet, og hvis vi vil nå barna med evangeliet, så trenger vi også at de får vokse opp i kristne heimer, i kristne samfunn, i kristne kyrkelyder. Og da må vi selvsagt drive evangeliseringsarbeid og forkynnelse blant de som er voksne og. Slik som Cornelius og hele hans hus ble frelst og tok imot Jesus. Og da kan jeg love deg at det ble til velsignelse for alle de barna som levde under Cornelius sin varetekt. Og så når jeg var i Oslo, og jeg var selv ute på gata og evangeliserte i en periode i noe som heter Street Aid, særlig blant prostituerte og narkomane, og det var et takknemlig arbeid.
Men då la jeg ofte merke til, både da og når jeg var på tur i Oslo sentrum, så så jeg hvordan åndelige hyrder var ute og speida etter bortkomne får. Dette var åndelige hyrder som jeg hadde sett rundt omkring i kristne kyrkelyder. Ingen visste at de var ute og leita. Ingen så dem. Men de var ute og leite etter de som kanskje hadde forvillet seg bort fra det kristne fellesskapet, forvillet seg ut av rusinstitusjoner, og de prøvde å hanke dem inn igjen. Jeg har sett nød blant ekte hyrder, som aldri har hatt sine andlet på fine glansa plakater når det sommerkonferanser rundt omkring i rike Norge. Hyrder, de som leite etter sauene, som strekker seg langt, for at Jesus kan finne de fortapte fåra, de som har forvillet seg bort. Derfor når vi går ut i all verden, innebærer det også fra en tid å gå inn i ulike kyrkesamfunn, krinkler og kroker, der kanskje lysestaken tatt bort, der de ikke lenger har den sunne lære, og kommet på avvege fra Jesus, det som Bibelen kaller for den store skjøge, eller Babylon. Der går vi inn, for å se om det noen som kan bli revet ut av ilden, som kan bli frelst, som kan bli hentet hjem til Jesus. Og i dag, en tekst, så det sauen som kommet på avvege vi skal leite etter. Det står ikke at han hadde forlatt flokken frivillig. Og vi vet at det skjer når vi på fjellet at vi finner ikke stien selv om vi prøver på grunn av uvær. Vi ser den ikke på grunn av skodde eller det har blitt mørkt. Så det ikke alltid at vi har forlatt frivillig, men omstendigheter og krefter har ført oss på avvege. Men Jesus leter etter oss, og vi som har Jesu ånd, vi på leit etter de som har kommet på avvege. Og noen sier det at det å bli omvendt å bli funnen. Snu om! Og gå på den vegen som fører hjem til far. Vi husker den bortkomne sonen, hvordan han rømte vekk fra far sin, brukte opp alt han eide på en livsstil som ikke følte noe godt med seg. Han havna nede blant grisene, og der kom han til seg selv. Det står at ånden overbeviser om syndom og rettferdighet. Han kom til seg selv og erkjente dette livet var tomhet, jaget til vind. Det førte bort ifra en hellig Gud og førte ikke noe velsignelse med seg, selv om det kunne være korte glimt av glede i kjødets lyst. Men nå lå han der, og ikke noe var godt lenger. Alle hadde forlatt han, og han var blakk. Og så så han det. Han så hvor fattig han var uten far. Og så kommer kjennelsen til han, at til og med leigekarene hjemme hos far hadde det bedre om han. Hadde det bedre enn han. Og han tenkte at faren var nådig. Så hvis han bare gikk hjem med et angerfullt hjerte, der han så synda i sitt hjerte og bekjente med sin munn, så ville far ta imot han. Og når han kom hjem, så hadde far stått og speidet han hele vegen. Han sto der med åpne armer og tok imot sonen sin. Han hadde slakta gjøkalven det beste han hadde. Han ga han en ny kledning, rettferdighetskledning. Han ble funnen. Han så seg selv, snudde om og gikk imot far. Og far var enda mer nådig og god enn han i sine villeste fantasier kunne forestille seg. Så har vi Guds ånd i vårt hjerte, så er vi på leit etter de som har kommet seg bort. Har vi Guds ånd i vårt hjerte, så ser vi at barna er det mest dyrebare som finnes her på jord og i Guds rike. Selv om alle mennesker er like mye verdt, så er barna en spesiell stilling hos Gud. Og de har engler som ser deg, og som ser Faderens andlet til hver tid. Så la oss nå bli grepet av Jesu nød, og finne disse barna som har kommet på avveie, til den Gud som elsket oss, tok vår synd og straff på seg, slik at vi kunne komme hjem igjen til far, bli frelst og komme til sannhetserkjennelse. Jesus på leit. La oss hjelpe ham. Amen.